Da jeg startet på farmasi, var jeg 18 år, ganske ung. Og jeg husker første dagen på Blindern, så var jeg ble jeg ganske overveldet over all informasjon vi fikk. Og så ble vi introdusert til ulike foreninger, så det var veldig vanskelig å holde oversikten på alle. Så var det noen fra farmasøytene som kom og skulle ha 400 kroner for en labfrakk. Jeg som ikke hadde noe jobb ved siden av, syntes jo at dette var veldig dyrt. Dette ga jeg ikke noe av, og gikk heller et annet sted og kjøpte en labfrakk for halve prisen. Men så fikk jeg jobb på apotek ganske fort, og jeg husker en kompis av meg kom bort og spurte hvorfor jeg ikke var medlem av farmasøytene, for et medlemskap gir en trygghet i arbeidslivet, sa han. Og jeg som ikke har noe kjennskap til lover eller regler i arbeidslivet, ble ganske fort overtalt og ble medlem. Da jeg ble ferdigutdannet i år, så fikk jeg tilbud om jobb hos farmasøytene. Og det hadde jeg ikke forestilt meg i 2014, da jeg fikk informasjon om disse labfrakkene. Men nå har jeg jobbet i 4 måneder og trives veldig godt. Men hva er det jeg egentlig gjør i foreningen? Jeg har ansvar for å øke aktiviteten blant studentene, så jeg arrangerer flere kurs og arrangementer ved de ulike studiestedene. Så jeg har veldig mye kontakt med studentambassadørene. Jeg har jo også nylig vært student selv, så jeg vet hva som kan være interessant å arrangere. Jeg har også ansvar for labfrakkutdelingen. Så jeg møter veldig mange nye studenter, sånn som meg, første dagen. Og det er veldig viktig å informere godt om foreningen og synliggjøre oss under studietiden, for det er veldig vanskelig å engasjere seg i noe når man ikke vet hva en fagforening er eller hva de gjør. Jeg hjelper også til med kurs og arrangementer som farmasøytene holder, både interne kun for medlemmer og åpne arrangementer, og da hjelper jeg til med påmeldinger, sende ut invitasjoner, og noen ganger så skal det streames. Jeg har også ansvar for å oppdatere Facebook-siden vår, Instagram og hjemmeside. Så her blir det oppdatert jevnlig, så vil du få med deg siste nytt, så er det bare å følge oss her. Vi lager også en del videoer. Så jeg og Linn, som da er grafisk designer, lager disse videoene, og her er behind the scenes-bildene. Og her redigerer jeg dem, og så tar jeg opp lyd på noen av videoene. Jeg godkjenner også FEVU, søknader for FEVU. FEVU står for farmasøyters etter- og videreutdanning. Og det er et poengsystem hvor man kan registrere sin deltakelse i faglige aktiviteter. Og visste dere forresten at man kan få 10 FEVU-poeng for å ha deltatt på farmasidagene? Ja. Jeg og Rennaug, som da er leder av foreninga, vi driver også mye med politisk arbeid, så vi drar på høringer på Stortinget, vi drar på relevante arenaer for å få med oss viktige tema. Jeg har også skrevet en kronikk på vegne av farmasøytene, som ble publisert på Dagens Medisin. Jeg kan også bli sendt på ulike arrangementer for å enten representere farmasøytene eller holde innlegg for studentene, så arbeidsdagene mine er ganske varierende. Så hva er det jeg har lært på disse 4 månedene? Hva er det jeg vet nå som jeg ikke visste da jeg var student? For selv om jeg var medlem, så skjønte jeg ikke helt poenget i å være organisert, men jeg har skjønt nå i ettertid at det kan være lurt. Så hvorfor bør man være organisert? Jo, det er jo for å sikre et organisert arbeidsliv, og du er sikker på at arbeidstid, lønn og overtid blir regulert. Og arbeidslivet kan være preget av store forandringer, spesielt når du er ung, og da er det en ekstra trygghet å være medlem av en forening som ivaretar dine interesser. Og fagforeningen jobber for farmasøyters lønn og arbeidsrettigheter. Og dersom det oppstår noe på arbeidsplassen din, som for eksempel nedbemanning eller en omstilling, så kan våre jurister stille opp for deg, gå gjennom den prosessen med deg og fortelle deg hvilke rettigheter du har.
Og visste dere forresten at den femte ferieuka kun regulert gjennom tariffavtale og ikke gjennom lov, så hadde vi ikke hatt noe tariffavtale, så hadde vi ikke hatt noe femte ferieuke. Vi også en profesjonsforening, så vi bidrar til å, eller vi er med på å påvirke utviklingen av vår egen profesjon. Så det er veldig viktig for oss å delta på relevante arenaer for å synliggjøre oss farmasøyter og vår kompetanse. Og du kan også være med på å påvirke. Du kan stille opp som tillitsvalgt, som er en strålende opplæring i kvaliteter du trenger som en leder. Du lærer blant annet å snakke på vegne av andre, forhandle og argumentere. Og som medlem kan du også utvide ditt faglige og sosiale nettverk. Og vi er avhengig av våre medlemmer for å kunne gjøre jobben vår, og sammen står vi sterke akkurat som Hulken. Og er vi mange flere, så får vi også større gjennomslag for gode endringer i farmasøytenes arbeidsliv. Og som dere sikkert skjønte, så er rekruttering den viktigste arbeidsoppgave. Og hvis du lurer på hvorfor du bør være organisert, så er det bare å besøke standen vår. Og til alle som blir medlem på farmasidagene vil få et nett som velkomstgave. Takk for meg.